Og nå som jeg helt på toppen der, toppen av Trysilfjellet, og se på den fantastiske utsikten. Katrine som regel fornøyd, men kulde takler av dårlig. Vi kan ikke holde på snart for lenge, for jeg visste fjeset mitt. Er det sant? Er du kald? Men kald i øya mine? Ja. Vippen min har dette, ja, og huden har frossen, og jeg tørr på haka, og det nydelig, det. Ja, men det støtter deg, da. Ja, så nydelig vær, og med kos, altså sol og 20 minus, ja. Ja, vi har kommet så langt, men vi er ikke helt på toppen enda, vi tar en heis til. Og den heisen Katrine veldig fornøyd med. Dette her, jeg har varme i pungen, er det lov å si. Jeg har varme i rumpa. Dette her, nå er det helt perfekt. Helt optimalt. Det er litt artig at når du var så sutret på vei oppover første heisen, og så får du dette her egget. Jeg var ikke sutret det. De siste meterne til toppunktet går med til fots. Det er tøft da, at det kanskje er minus 18 grader nede i bygda, og så her oppe på fjellet, så er det vindstille og minus 5. Ja, det var helt... Det gir ingen mening. Det er veldig kult da. Veldig. Er det bare i, eller minner dette landskapet om filmen Frost? Her er relativt værhardt, tror jeg, til tider. Sjekk den hytta, da. Det er jo ikke å se noe annet enn snø. Og ja, vind påvirker snø og is. Nei, det er lås. Bank på, og så spør du om vi kan komme inn. Du, har en grill her inne. Å, herregud, det har minnet meg om snøhullet. Så her er vi på toppen av Trysilfjellet med helt fantastisk utsikt. 1132 meter over havet. Da kan du se hele Norge fra, omtrent. Da har du Sælen i Sverige der, så har du Oslo der, og bak oss Rondane. Ja, dette her er Norges tak, vil jeg kalle det her. Og så nært og så lett å komme seg hit da. Altså med 1000 meter over havet, 1100 meter over havet. Og så tok det oss bare 5 minutter fra den øverste stolheisen. Ja, men bare nyte litt. Kan vi gå det med ansiktet ditt? Mistet det trynet, eller? Nei, nå har jeg vendt ryggen mot vinden. Så da går det bra.